Nu är det rätt för det brakar lös. Bak mig här så står hunden, köraren, handlaren och allt utstyr är klart till avgång. Vi ska fokusera lite grann på någon av dem vi tror kan vara med och häva sig helt i täten på femlöpet 600. Och vi startar med fjolårsvinnaren som faktiskt inte har tänkt att köra så väldigt hårt. Det är ju vad säger det femmen jag satsar på, då blir det sån brukar det som en liten ett litet prövelöp där jag vill att utstyr ska fungera, pröva ut en ny slede. Prøve ut litt annet nytt utstyr. Jeg har det utstyret i sleden som jeg skal ha på i ditt råd. Og prøve ut noen hunder som jeg litt usikker på, men jeg kan nok dessverre ikke se at jeg skal være med å konkurrere i teten i år, nei. Det skal bare være en god gjennomkjøring for meg og hundene. Fra Sigrid Ekran over til en annen kvinne, damen som Lars Monsen tipper som vinner av årets 600 kilometer. Ja, det er jo nære det, men det tror jeg har noe med at jeg slo han kraftig på Hallingen for 14 dager siden, så ja, spannet er godt. Jeg håper jo på en seier selv, men det er respekt for at det er langt, langt å kjøre, det er kaldt og mange gode kjørere, så alt kan skje. Hva er din styrke på femløpet? Jeg har et veldig, veldig jamt spann. Jeg har fire hannhunder og resten tisper, og de går egentlig like jamt uansett føre og forhold. Så jeg håper egentlig det kanskje blir litt løst. Det er kanskje litt fordel for meg. Ja. Gleder du deg noe hemningsløst? Ja, nå gleder jeg meg veldig til start. Det har jeg tenkt på siden mai, så nå er det bare noen timer igjen, så nå skal vi ordentlig godt å komme og gåre. Så en mann som gruset all motstand under 20-milsløpet Gausdal Marathon tidlig i januar. Ralf Johannessen har vunnet firmasløpet, har vunnet femmenløpet og har visst nok et kjempespann i år. Her er det han selv har å si. Her kjører du for å vinne, Ralf. Ja, kjører alltid for å vinne. Så vi er godt forberedt, hatt gode treningsforhold og alt ligger til rette, så jeg skal gjøre mitt for at det blir en fin konkurranse. Bak meg her så står teamet til mannen vi absolutt må snakke med når det handler om favorittene i femminuttet. Han som har kjørt flest gang og vunnet flest gang. Kongen av norsk hundekjøring, Robert Sørli. Men Robert, han har valgt å hvile lenge. Han sover helt til nesten klokka tre i dag. Dermed så får vi møte Robert på første sjekkpunkt. Men at Robert Sørli kommer til å være i teten, det tror jeg vi kan fastslå allerede nå. Garantert. Ikke alle har som mål å vinne. Noen har som mål å få gjennomført et veldig godt løp. Og for noen er det også første gang. Her er en kar. Han heter Emil. Ja, jeg tenker ikke så mye over den. Jeg bare kjører inn. Jeg er førstegangskjører, så jeg tror det er viktig at vi kjører litt rolig inn i og ser. Og jeg har litt forskjellige planer, og da ser jeg det er litt for sent å prate for mye om det. Gleder du deg? Ja, veldig. Jeg er planlagt å kjøre allerede to år siden, og i fjor gikk det ikke bra, så nå er det virkelig spennende å kjøre endelig. Det er litt sånn en home run for oss. Vi bor i Grimsbo, så det er virkelig spennende.